Bare et øyeblikk her, for helt annen måte. Veldig med det. Wow, shit. Takk for meg. Det var hyggelig. Men jeg er veldig, veldig, veldig glad for det som kommer. Det er sånn, det er på ordentlig. Liksom. Det betyr mye for meg. Jeg er jævlig glad for det. Og så har jeg måtte lagt merke til at liksom, dere som kommer på show, altså, spesielt mine show, dere er veldig bra folk. Ja. Du roer, ikke sant? Det er typisk, typisk... Ja, men sånn der, fordi dere har måtte det til felles, da. At dere har sett en plakat av en fyr som ser liksom mistenkelig normal ut. Og så har dere likevel hatt nok glede i livet deres til å være sånn der, kanskje dette blir gøy? Da føler jeg at da tar man for seg det livet har å by på, liksom. Det føler jeg sånn der... Da er man åpen for det livet liksom, tilbyr, da. Så bare sånn, så bare takk til dere. Dere kommer til å oppleve mye gøy i livet deres, for dere tør å ta de sjansene, og det setter jeg veldig, veldig pris på. Det er veldig, veldig gøy. Og så, måtte, noen ganger skal man være, ha måtte, et for åpent sinn. Det har jeg lagt merke til. Sånn, jeg var ute på byen for liksom, noen uker siden, og da, det første som skjer meg, er at det kommer en fyr bort til meg. Og jeg vet ikke om dere har lagt merke til, men sånn, folk har så jævlig overtelling på byen nå. Det er intenst ute, liksom. Det er sånn, jeg vet ikke om det er gjenåpning eller hva det er. Folk, det bare klikker på folk, liksom. Altså, nå er det første som skjer at han fyren kommer bort. Og så sier han bare ingenting annet. Første han sier er, fucker du med cola? Det er mye peking bak her, jeg vet ikke hva det betyr. Jeg skal ikke spørre. Det kan være politi i salen, så jeg ikke ignorerer dere, selv om det... Vi visste ikke hvordan jeg skulle reagere. Det er en veldig intens start på en relasjon for meg, måtte. Det er det som første som skjer. Og jeg måtte antok at han som skulle tippe meg kokain, da. Men jeg var ikke helt sikker, fordi jeg er 35, da. Og det er sånn alder, jeg er ikke gammel, men jeg er ikke ung heller. Og jeg er ikke med, sånn hovedkonsekvensen, jeg er ikke med på alt mulig sånn sleng. Sånn, det er veldig mye sleng jeg ikke kan, sånn som litt. Har du hørt det? Det er sånn sleng som er det litt. Ja, du har hørt om litt, du gjorde det sånn. Ja. To fingre. Og litt pistol. Ok, ja. Hvis man ikke vet hva det er, jeg har lært det ganske nylig, så det betyr det liksom at noe er tent på en måte, da. Du har tent på noe, og nå er det litt on fire, da. Og da er det veldig varmt, da. Det er en bra ting, tror jeg, da. Vanligvis er det en bra ting. I hvert fall som kompliment, så er det en bra greie, da. Men lenge har jeg vært veldig usikker på hva det betyr. Sånn der, sånn, hvis folk har kommet bort til meg, hva faen, Marius, den skjorta di, den er litt, ass. Så er jeg sånn, ja. Litt hva da, mener du? Hva? Litt kjedelig, eller hva er det, liksom? Og så når han filmer sånn, fucker du med cola? Så er jeg sånn, ah, dette er også et kompliment. Det betyr sikkert fete bukser, eller et eller annet sånt, da. Og da tenkte jeg, da må jeg være høflig tilbake. Da må jeg sånn, ah, tusen takk. Jeg ser du fucker ikke så rent lite selv. Min gode bro. Det var kokain da, det var det. Han skulle gi meg det og det. Det fucker ikke jeg med, det mener jeg faktisk. Altså, jeg er litt redd for å fucke med det faktisk. Det er ikke det at det er en jævla streiting, liksom. Jeg kan fucke en pils. Jo. Forrige onsdag fucka to pils, la meg halv tolv. Ja, nå er du med. Ja. Det var litt mye. Det var sånn til han fyren var sånn, nei takk, jeg vil ikke ha det. Kan du, han var veldig lav, kan du, jeg vil ikke ha det. Kokainbarn, jeg vil ikke ha det, kan du gå til meg? Og så var han sånn, synd, jeg trodde du var fet. Og jeg er sånn, jeg har aldri vært fet. Aldri, liksom. Og jeg skal ikke snakke meg selv. Ja, jeg har masse god kvalitet, liksom. Sånn, jeg er ukrainabild på Facebook, og jeg er mye bra, liksom. Men jeg har aldri hatt noen fete forbilder, på en måte. Sånn, jeg er fra et bittelite sted i Vestfold, som heter Stokke. Vi hadde ingen fete folk. Så vi hadde liksom en i gata mi som skatet. Og han var dårlig til det. Og han kunne ikke si R. Det var meg, jeg... Kickflip! Jeg
Jeg husker også veldig godt, så der, sånn, for 7 år siden, ish, eller 8-9 år siden, så ble jeg single. Og jeg husker sånn at de jentene jeg datet da, de var veldig sånn forvirret på en måte, hva jeg var for noe på den måten. Sånn, de visste ikke, sånn, jeg merket at de hadde noen sånn fordomme mot meg. Det var sånn, den største fordommen var liksom at jeg var på jakt etter et langvarig forhold. Det er på en måte den viben jeg har, tror jeg, på en eller annen måte. Og jeg skjønner også fra deres perspektiv, sånn der, se for deg at du måtte, som jente måtte komme på en date, da. Og så møter du en fyr da, med sånn skjorte, og sånn genser over skjorta, og sånn revisorfjes, liksom. Jeg skjønner at du tenker sånn der, vi skal kjøpe pynteputter sammen. Men det var ikke det jeg var keen på, liksom. Jeg var nysingel, jeg hadde akkurat fått meg Tinder. Jeg ville bare sånn tindre meg gjennom Oslo, var det jeg var keen på, liksom. Og så var jeg, samtidig så liksom, så fikk jeg alltid sånn der, jeg måtte godt oppdratt, jeg var sånn der, mamma og pappa var sånn, du må ta vare på folk, være snill og så videre. Og så da fikk jeg aldri sånn dårlig samvittighet hvis en av disse jentene noen gang kom til skade for å ligge med meg, på en måte. Altså sånn, ja, men bare sånn der, for jeg tror ikke det var det hun drømte om. Jeg vet ikke hvordan det er å være jente, men jeg bare ser på meg som sånn der, hvis du skal ut på byen da. Og så står du liksom og pynter deg, og du danser, og du drikker øl, eller rusbrus, hva du drikker for noe. Hårspray, mye hårspray, ikke sant? Og så går du ut på byen, og så drømmer du om å møte en jævlig bra, liksom, kul fyr, da. Så kan du møte Chirac, liksom, da. Ja, Karpe Chirac, liksom, ja. Han vil jeg møte. Og så går kvelden, da, og så faller kanskje standard, da. I løpet av kvelden, liksom. Og så på slutten av kvelden så er det sånn, jeg håper jeg møter en som er rein. Så kommer jeg og sånn, jeg er rein! Kjemperein, jeg dusjet i dag! Og jeg høres ut som Megdi! Og kompisgjengen min, de var måtte aldri sånn, de er fortsatt sånn, de skal måtte alltid ut på byen og finne noe kvinne-chicks, og på en måte liksom bange dem, på en måte, da. Jeg vet ikke hva dette er for noe, bange dem! Og jeg har aldri vært så opptatt av banging, på en måte, altså sånn, misforstå meg rett, jeg liker banging, liksom, altså, gi meg en chick, jeg banger den, det er ikke det, jeg bare, det var rett i jentepikken, alt det, jeg bare. Jeg bare synes ikke at liksom sex som single var så veldig sånn gøy. Eller sånn, det var litt gøy, men det var mest angst. For jeg måtte alltid redde for, jeg måtte ikke sånn, sånn prestere. Da fikk jeg øyekontakt med deg midt, det var ikke mer. Ikke derfor du er her, alt jeg må si det. Ikke skulle prestere godt nok, da. Så føler jeg måtte... Du får tilbake pengene, det går bare. Jeg synes jeg fikser det, sikkert. Ja, jeg ser på meg sånn at alt som skjer i en jentes liv, det havner i en gruppechat på Facebook. Bare sånn deg og 5 andre jenter, bare sånn, ah, verdens beste jenter 2015! Ikke at de er født i 2015, men at liksom de møttes i 2015. Holdt jeg på å si, det er en veldig annen type vits, men... Men jeg bare så for meg som at hun liksom... Ja, det er ferdig, jeg vet det. Jeg bare så på meg at hun liksom lå med meg, da. Og så dro hun, og så bare diskuterte hun meg liksom, med liksom alle venninnene sine, på en måte, da. Og så var det bare sånn, så så jeg på meg den chatten, så var det sånn der, hæ? Gjorde han det? Så mye gråting, det høres ikke riktig ut. Nei, ikke der den skal, tror jeg. Det tror jeg er helt feil. Så måtte min taktikk, da, måtte, for å prøve å få det til å bli best mulig, var å prøve å gjøre alt mulig rundt sexen så bra som mulig, så det skulle smitte over, da. På selve liksom banginga, på en måte, da. Så det er alltid som å tenne lys, og liksom re opp senga, og kanskje lage frokost neste morgen og sånn, da. Så hun skulle være sånn der, ja, det var en bra totalopplevelse. Fikk jævlig bra Airbnb-rating, og det var liksom... Og så husker jeg liksom, igjen, forvirrende, tror jeg, da. Fordi sånn, jeg husker en gang var en jente som hadde tatt i takk med meg fordi jeg var rein, på en måte, da. Og så satt vi sånn og spiste frokost neste morgen, da. Og ikke noe fancy, bare noe enkelt sånn der, Eggs Benedict, liksom, ja, kjøpeholandaise, liksom, ja, ja. Og noe enkle greier, liksom, da. Og så viste hun bare ikke noen tegn på at hun hadde noen mer planer i livet sitt, på en eller annen måte. Altså, sånn der, det bare virket som om hun hadde kommet hjem. Og da ble jeg sånn stresset, for jeg, sånn der, jeg visste ikke, er det sommer for seg kjæreste? Jeg skjønte ikke sånn der, hvordan funker det, liksom.
Og jeg var ganske ny singel, så jeg var ikke klar for det, jeg var ikke klar for plutselig å være i et forhold. Så da tenker jeg sånn, hvordan kan du liksom hinte til noen om at de kan gå uten å si det direkte på en måte da? Og da prøvde jeg en måte, da ble jeg visit Oslo. Da prøvde jeg bare å foreslå ting som skjedde i byen. Jeg var sånn, ja, hva er dine planer i dag da? Og hun var sånn, nei, jeg vet ikke. Slapp av, søndag. Ja, det er masse gøy i Oslo, ja. Bygdøy, kjempebra sted, teknisk museum, Joe and the Juice og mye greier som skjer, liksom. Og jeg var sånn, ja kanskje liksom Folkemuseet kunne vært noe. Og så endte jeg på Folkemuseet. Jeg var ikke inn på fuck med museet den dagen, liksom. Og så har jeg måttet drifte jobba med det showet her, da. Og nå er jeg gift. Jeg har fått meg kone. Ja, hey, fuck yeah! Jeg reagerer litt som dere. Jeg er veldig, veldig glad på at jeg har møtt noen som har sett dette her, og på tross av det har vært sånn, nam. Han vil ha inni meg. En gang i måneden, cirka. Det holder jeg. Hun er veldig bra, hun heter Marte, hun er en veldig, veldig bra dame. Og så har jeg på en måte fortalt henne om disse historiene da vi jobbet med dette showet her. Og så sa hun til meg sånn, Marius, basert på det du sier til meg, så høres det ut som at du var en skikkelig fuckboy. Jeg var sånn, nei! Du er fuckboy! Altså, det er det største komplimentet jeg har fått, føler jeg. Så jeg visste ikke at jeg hadde det i meg, på en måte. Og hun mente liksom det at liksom, jeg var en fuckboy fordi en fuckboy er en person som liksom gir veldig inntrykk da, av at han vil ha kjæreste når han bare vil ha liksom, nærkontakt, holdt jeg på å si da. Og det synes jeg er veldig gøy da, at her har jeg måtte, liksom, her har mamma og pappa måtte trodde at de har oppdratt en snill, høflig fyr da. Og så viser at de har oppdratt en fuckboy! Og da føler jeg at hvis jeg kan bli fuckboy, da kan alle bli hva som helst, liksom. Så ikke gi opp på drømmene deres, folkens, det er det jeg prøver å si. Nei, jeg tenkte mye på det, sånn der, hva er det jeg egentlig er, på en måte, da? Sånn der, er jeg en fuckboy? Eller er jeg en rapper? Eller er jeg... Jeg kunne vært rapper, det vet ikke dere! Nei, det er ikke et sånn type show. Eller er jeg komiker på en måte da? Og spilt det med komiker, det får jeg ofte, og rapper da, tydeligvis, for folk er sånn, lurer da, sånn der, når de møter meg, det er ikke en måte åpenbart for folk, at det sånn første inntrykk er ikke sånn, wow, han er sikkert jævlig morsom. Folk er mer sånn, han er sikkert god i Excel. Ja, jeg husker veldig godt jeg flyttet til Oslo når jeg var sånn 22 cirka. Og da var jeg single, flyttet fra Stokke, og det var skummelt å komme til Oslo sånn, generelt sett. Og jeg tror måtte, at det der overgangen fra sånn sjekkemarked i Stokke til Oslo, det var veldig bra for meg. For i Oslo så hadde de valg på en måte da. Ikke sant? Det er plutselig det at man kunne velge mellom andre. Og det var sånn der... Jeg liksom vant i bare... Jeg skjønte ikke hvor stor liten den dammen, den fisken jeg var i, var. Og så var det sånn... Og så var det sånn der betegnende, sånn der... Hver gang jeg var på byen, sånn der sånn... Jeg følte at det som skjedde hver gang var at jeg stod liksom og pratet med en eller annen jente. Og så liksom pratet vi sammen kanskje 5 minutter eller noe sånt. Og så var hun sånn... Du, dette var veldig hyggelig. Kjempehyggelig! Men jeg må nesten gå og møte noen veninner, jeg! Og så går du 5 minutter og er ned i halsen med en annen fyr, på en måte. Og så kan det være at jeg gikk på feil type steder, på en måte. Fordi jeg flyttet til Oslo for å begynne på BI. Og liksom det kuleste utestedet i Oslo for de som gikk på BI i sånn 2009-2010, det var Horgans. Ja, det er jo sånn litt i dag, liksom. Kommer dit, hadde aldri vært der før. Kommer opp til han dørvakta, slipper ikke inn. For det måtte være 23-årsgrense da, og vi var 22. Og nå har det gått 14 år. Og jeg angrer fortsatt på det jeg sa til han dørvakta. For jeg ble så jævlig skamfull. Og jeg tenkte sånn, shit, nå har jeg sagt til de at jeg er på Horgans hele tiden. Jeg må klare å snakke oss inn. Så jeg ser på han, så sier jeg,
Jeg går på BI. Og jeg har tenkt å bruke masse penger der inne. Og jeg vet ikke hva jeg trodde skulle skje. Og så trodde jeg at han dørvakten skulle være sånn der. BI! Vi er reddet fra konkurs! Horgans-konsernet kan overleve! Kom inn, mine herrer! Kom inn! Få på noe vodka battery til herrene med en gang! Heldigvis da, altså, han dørvakten har vært borte med masse idioter i sitt liv, da. For han ler ikke et øyelokk. Han bare ser på meg, så sier han, hvor mye penger skal du bruke? Og jeg var jo 22, jeg hadde jo minus penger, jeg hadde jo ingen penger. Så jeg bare sa det høyeste beløpet hjernen min klarte å komme på. Med alt for mye selvtillit. Og var sånn, 1000 kroner. Og da begynte køen å le av meg. Jeg husker det var en annen gang også. Jeg føler livet mitt i Oslo de 10 årene var bare sånn Horgans på en måte. Det var køen på Horgans, det var en annen gang jeg sto i kø der. Og så sto jeg bak en sånn revva gjeng med gutter. Og de var en måte spesielt revva, for de måtte, sånn, alle hadde sånn skjorte med hest på pannebånd, og det var bare jævlig folk liksom da. Men spesielt revva, fordi på et eller annet tidspunkt så går det en jente forbi, og så vil de veldig gjerne ha med henne inn i den køen da. Og liksom få med henne inn på utstedet, og så vil ikke hun da. Så hun bare går liksom nedover gata, mens hun snøffer dem på en måte. Og så begynner de å rope etter henne, sånn der, store jenter, store jenter. Og det bare sånn klikker for meg. Jeg bare sånn der, hva er det dere liksom driver med? Altså sånn, for det første, så er dere 12 gutter som ikke har fått med dere en eneste jente på Horgans. Da kan dere begynne å fornærme tilfeldig forbipasserende jenter. Og for det andre så står dere i køen til Horgans. Dere kan ikke begynne å heve dere over andre mennesker da. Så det er charter som en gang kommer noen forbi, og dere var sånn, ah, det var pinlig liksom. Det var sånn. Så jeg bare sånn, jeg gidder ikke da. Jeg bare sånn, jeg går ut av køen, og så går jeg nedover mot Høydøsveien der. Og så står hun jenta liksom utenfor 7-Eleven litt nedi der, og tenker sånn, jeg må si noe, jeg må liksom gjøre et eller annet da. For det er en kjip liksom bytur for henne da. Og så går jeg bort til henne, og så sier jeg sånn, du, jeg må bare si, jeg hørte hva de gutta liksom ropte etter deg, og jeg må bare si at for det første, de tar helt feil, altså sånn, du er veldig, veldig, veldig pen, og de er åpenbart idioter liksom, og du er veldig pen. Jeg heter Marius. Og så ser hun på meg, så smiler hun litt sånn, genert nesten, og så sier hun sånn, du, jeg har noen veninner som står og venter, altså. Så ble jeg med de gutta på Oregon, så jeg vet ikke. Ja, takk. En som klapper, det liker jeg veldig godt. Jeg husker veldig godt sånn der, da jeg gikk på ungdomsskolen, tror jeg. Jeg husker jeg var veldig usikker på sånn der, kom jeg noen gang til å få meg kjæreste? Det var sånn følelse som var, shit, dette kommer aldri til å skje, liksom. Og jeg gikk bare sånn på VIA ungdomsskole i Stokke, og det var sånn, det er en sånn liksom tradisjon da, på VIA ungdomsskole, som står jævlig sterkt, og det er juleballet. Altså sånn, juleballet er liksom, for oss var det jævlig svært, for det var liksom en av de få gangene i løpet av året, hvor det var sånn overhengende sannsynlighet for man kunne komme i kontakt med det motsatte kjønn på en måte da. Fordi man skulle gå i par, og de parrene, de ble bestemt ved hjelp av trekning. Altså lærerne, de la alle guttenavnene i en bolle, og alle jentenavnene i en annen bolle, og så trakk de par, og skrev dem på sånne svære flip-overark, og hang dem ut i vinduene ut mot skolegården. Veldig Squid Game. Og det er jævlig sårbart som 13-åring og står der og venter på hvem du skal gå sammen med på ballet. Og jeg var jævlig forelsket Caroline i klassen min. For hun spilte fotball, og hun hadde buffalo-sko, og hun var jente. Og det var de tingene jeg så etter en livspartner, liksom. Og så kommer den lappen opp, da. Og så står det da, liksom, Marius, _ Caroline.
komma. Knut. For det viser at den der 50-50-fordelingen mellom kjønnene, den gjelder egentlig bare på sånn global basis. Og i en måte mindre populasjoner kan være en overrepresentasjon av det ene eller andre kjønnet. Og på VR ungdomsskole var det flere gutter enn jenter som sier at jeg måtte dele Karoline med Knut! Og Knut han var så jævlig bedre enn meg også, sånn. Altså, vi var måtte 13 da, men sånn som jeg husker det, han hadde liksom helsjekk, sixpack og motorsykkel, liksom. Og perfekt R. Jeg følte han var kladden, nei, jeg var kladden og han var innføringen, liksom. Så jeg var sånn, shit, jeg trenger en plan da. Jeg må vinne over liksom Karoline da, fra Knut. Og for meg, den planen ga seg veldig selv da, fordi sånn, det er en annen tradisjon nemlig på VR ungdomsskole under juleballet. Og det er at det er polonese. Er det noen som har danset polonese her før? Ja, voa for det også. Hvis dere ikke har gjort det før, så måtte jeg se for dere en slags sånn blanding av liksom militærparade, dans og en tur over vidda. Det er, for du måtte du går i par, to og to, så går du rundt på gulvet, under, over og bort og i sirkler og lager forskjellige formasjoner. Ja, det er veldig nordkoreansk igjen, for det er sånn at hele juleballet er en hylle sin koreanske halvøy, for det er sånn. Og det her varer 12 minutter, ikke sant? Og så tenkte jeg bare sånn, ok, hvis jeg bare blir sykt god i polonese, da kommer Karoline til å kanskje få tenke andre tanker. Og så spurte jeg da gymlæreren min, Otto, om han var keen på å lære meg polonese, og han var veldig keen på å lære meg polonese. Så i voksen alder, det var noen rare kvelder i gymsalen, meg og Otto. Jeg visste ikke at polonese innebærte så mye dusjing, det må jeg innrømme det. Og han hadde også en film fra en måte juleballet året før. Og det var liksom bare, det var bare 12 minutter med liksom tenåringer som danser polonese, og Otto som puster alt for tungt. Jeg håper han har sperret inn i seg, for det er faen meg ikke greit. Men det funket da. Så i det jeg kommer på juleballet, så jeg føler at nå skal jeg polonisere det fuck av denne skolen her, liksom. Og så er det bare en ting som hverken jeg eller Knut egentlig har tenkt på, da. Og det er en måte at Karoline, hun skal ikke gå med noen av oss. Hun gir flatt faen, liksom. Så hun møter ikke opp. Og plutselig er jeg på ball med Knut. Og det er jo veldig progressivt da, vi er ungdomsskole, det mener jeg. Jeg respekter dem, liksom. Men det var to skuffa 13-åringer som satt og spiste meksikansk gryte og ventet på at dansen skulle begynne. Og da husker jeg bare sånn, da har ikke Knut liksom skjegg lenger og sixpack, det er bare en vanlig skuffa 13-åring i litt for stor dress på en måte. Og så er måtte middagen ferdig. Og så begynner måtte alle parrene liksom å dannes da, for de skal gå ned til gymsalen og måtte dansingen skal begynne. Og så står jeg og Knut igjen i et lokale som liksom sakte men sikkert liksom tømmes da. Og så mumler Knut liksom nesten sånn under pusten, nesten bare sånn, jeg hadde jo øvd. Og så sier jeg sånn, ja, jeg hadde øvd jeg også. Og da gjør Knut kanskje noe av det kuleste jeg opplevde mennesker har gjort noensinne. Fordi han, litt nølende, løfter armen sin. Og jeg tenker meg om, og så legger jeg min hånd i hans hånd. Og sammen så går vi mot gymsalen. Og jeg har på en måte mistenkt det sånn, altså det jeg egentlig har mistenkt i voksen alder er som at jeg egentlig alltid har vært en fet fyr, på at jeg har vært det alt for tidlig i livet mitt, på en måte. For jeg har merket at det er mange ting som jeg drev med da jeg var yngre, som har blitt veldig sånn fett nå. Sånn som gaming, det har blitt jævlig kult.
Nei vel. Jeg føler det et eller annet som skjer, at folk driver og streamer det, og så der, verdens, Norges hvertfall kuleste mann omtrent, han har plutselig blitt gamer, som Stian Blipp. Han har plutselig blitt gamer, det kan man fått folk med det, han sluttet i senkveld, og nå driver han en sånn gaming-podcast, og sånn. Så første dagen hans som gamer omtrent, så kommer komplett.no og bygger et gaming rundt til han til 500 000 kroner. Altså det ligger en sånn YouTube-video ute på nettet som jævlig provoserende. Og han sånn der, jeg Stian Blipp, jeg ikke programleder, her biceps, her backflip, jeg Stian Blipp, gamer nerd. Gamer nerd. Sånn der, jeg ser sånn Elkjøp har begynt å lage sånne fete reklamer på TikTok for nå i sånn gamer kids. Og de sånn der, er du som oss og digger å game med gutta? Kom på Elkjøp! Eller ta med girlsa, for de kan også game, kan også bruke penger, kan også game. Kom på Elkjøp! Og få våre råe gaming deals! Jeg så, hva er en gaming deal? IKEA? Jeg så en sånn der IKEA, sånn TV-reklamer, sånn der, nå er det gaming-dager på IKEA! Jeg var sånn, nei, det er det ikke. Det har det aldri vært, det tror jeg ingenting på. Og så er det sånn, dette er ikke en vanlig pult, dette er en gamingpult. Så bare teipa noen neon over sånn pulten, liksom. Får det med kontorstolen mysig, det er faen ikke... Jeg føler det er samme som når Gilde er sånn der, nei, nei. Dette er ikke vanlige pølser, dette er påskepølser. Det er sånn, hva er påske med dem? Er de lagd av hare, hva faen skjer, liksom? Jeg føler på en måte at sånn, jeg håper liksom at det sånn, at det sånn andre ting fra min ungdom som jenter ikke likte meg, jeg håper på en måte at det også blir kult da, sånn der sånn fett hår og kviser, kan det bli veldig kult, liksom. Men så nå er det kvisedager på Elkjøp! Popp innom for et godt tilbud! Onani, kan det bli det veldig kult, bare sånn. Jeg er Stian Blipp, og jeg er rundt der masse. Står og drar et tau med deg ned på. Ja, altså det jeg egentlig vil ha er et sånt der, jeg føler på en måte, det som skjer med gaming nå, dette er på en måte vår liksom pride på en måte. Jeg vil ha et eget pride-tog for gamere. Og en sånn 20 gutter uten overkroppsstyrke. Går 250 meter, det det vi orker på en måte. Og vi har et hvitt flagg, for vi har ikke ligget med noen, så vi har... Så nå er det incel-dager på IKEA! Få rabatt på 90 seng og en har skjedd! Ja, takk. Altså, jeg har faktisk tenkt ganske mye på det her med sånn overkroppsstyrke. Jeg synes det skulle vært veldig, veldig spennende å prøve å ha en eller annen muskel et eller annet sted her. Jeg har bare sånn sett hva jeg kunne gjort med den, liksom, sånn. Jeg synes det kunne vært veldig spennende, sånn der, sånn... Hjemme hos oss, da måtte det er 50-50 om det er meg eller Marte som åpner syltetøyglasset. Ja, det kommer veldig an på dagsformen. Så hvis hun har sovet veldig godt, så er jeg sånn, ja, ok. Da kan du prøve, liksom. Hvis jeg har hatt en god natt søvn, så måtte, er det min tur, da. Men hun er veldig snill, fordi hun liksom, hun lar meg prøve. Hun skjønner at det er en viktig, at det er mannerollen, på en måte. Altså, jeg føler på en måte at liksom, noen ganger føler jeg at vi måtte spille et skuespill, og så er jeg blitt heldig av å bli castet som mann, på en måte. Og hun er sånn, å, jeg får ikke opp dette glasset, Marius! Kan du prøve? Og jeg er sånn, gi meg glasset, baby! Se på fotball! Rart at vi tjener mer enn det, er det ikke det? Jo, det er ikke det rart, men hvis man ser på arbeid, så nei, ok, jeg skal snakke med. Og så er det sånn, ah, klarer ikke, og så smeller glass litt i benken, og så holder hun det varmt på, så klarer det slutt da. Og så er det sånn, da er det jubel, da er det rødbeter til alle, liksom, og så er det sånn, yay, mann, liksom, det er vi der, liksom. Og så er det ikke min skyld heller, fordi jeg kommer liksom fra en lang rekke med menn uten overkroppsstyrke. Sånn, farfar, han var prest. Du trenger ikke sånn, være ripped for å være skeptisk til homofile, på en måte. Det er også et veldig forvirrende signal til de homofile. Å være sånn her og se på denne eightpacken. Ikke lik dette. Pappa er sånn der... Det har vært veldig lite håndbak hos oss, det har vært mye håndarbeid og liksom, gode samtaler. Og... Men det er veldig mange som jeg har hørt som har sånn der, sånn tidlig barndomsminne, kanskje det første de husker. Og det er en måte at de sovna i bilen.
Og så blir de bært inn i seng i armene til faren sin. Og lagt i seng, og så våkner de så vidt, og så er det bare trygt og godt, liksom. Og så, ah, shit, jeg føler meg elsket, liksom. Jeg har veldig mange minner av å våkne i bilen, jeg. Vindu på gløtt, da, og pappa står der, som må passe på det kommer noen ulver eller hva sånt, men... Og så har jeg måtte, nå har jeg måtte prøvd å gjøre noe med det, så jeg måtte melde meg på et treningssenter, fått med en personlig trener, og han var sånn, første dagen jeg møtte han, så var han sånn, Marius, hva er treningsmålet ditt? Og jeg sånn, jeg er keen på å ta en pull-up i løpet av livet mitt. Og det var veldig gøy, for da var han veldig cocky. For han ble sånn cocky på hvor liksom, svake mennesker kan være. Så han var sånn, ok, vi gønner det, Marius. Null problem, vi gønner det, vi gønner det, vi gønner det. Nå må du roe deg litt ned, det er litt mye, faktisk. Og han ga meg øvelser som han tenkte var lett, men som ikke var det. Altså, sånn der, en øvelse jeg fikk. Henrik, trener du mye, alt jeg må si, mellom litteratur, prosa, analysen, alt jeg må si det. Litt som meg, tror jeg. Litt som meg, ja. Du er meg, det er bare med briller og stil, liksom. Det er ikke veldig. Ok, hva med du? Robin? Robert? Nei. Robert, ja. Ja, har du biceps med vilje, alt jeg må si? Ja, litt, kanskje, ja. Halvveis med uvilje. Ja. Halvveis med uvilje, ja. Bistikk, og det var... Ja. Nei, ok, for en øvelse jeg fikk var at jeg skulle måtte... Jeg skulle henge en stang. Det er det mest meglete jeg har opplevd i hele mitt liv, faktisk. Går det ikke dårlig med dere nå? Jeg skjønner ikke, er det ikke resepsjon? Burde dere ikke kjøpe noe billigere? Nå skjer sånne saker med sånn, alle leier til selv, så jeg har 500 000 under. Dere gir faen, sånn, ja, vi skal... Jeg henger i en stang! Han sier sånn, heng i en stang, og så lager du banan med kroppen. Og jeg er sånn, og det er all informasjonen jeg får for øvrig. Jeg bare sånn, det er veldig rar interaksjon å ha med en annen voksen menneske, føler jeg. Bare sånn, jeg er sånn, nå skjønner jeg ikke hva du mener. Jeg er sånn, lag banan med kroppen! 10-15 bananer. Og så klarer jeg kanskje 10 sekunder, da. Og så slipper jeg, for jeg har ikke styrke, liksom. Og da blir han jævlig stressa. Da begynner han å løpe rundt på sats. Og finne sånne ting å stå på. Og liksom sånn strikker. Og andre sånne medisinske hjelpemidler, liksom. Jeg følte han begynte som PT og slutta som ergoterapeut. Men jeg har jævlig sånn framgang, da. Fordi nå klarer jeg drue, da. Så jeg jobber mot fruktkull, liksom. Altså. Og jeg tror på en måte, for meg har det aldri vært så jævlig viktig på at du skulle slåss med folk, så jeg har ikke skjønt hva jeg skulle bruke styrke til, på en måte. Sånn, jeg vil mye heller sånn, kunne liksom kødde med folk, og så løpe av gårde. Det har vært min stil, på en måte, da. Og derfor tenkte jeg sånn, da jeg liksom ble single, da, for sånn 8 år siden, så tenkte jeg sånn, ok, hva er det jeg helst vil i hele verden nå? Og tenkte sånn, nå skal jeg ikke være en taplegger, nå skal jeg gjenoppfinne meg selv, som liksom en fet liksom, komiker. Og nå har det gått liksom 8 år, og nå er jeg her. Nå er jeg komiker. Og det synes jeg er jævlig gøy. Ja, takk. Og så synes jeg også det er litt gøy at liksom jeg har blitt han streite komiker. På en måte sånn der, hvis dere spør liksom sånn andre komikere, sånn, ja, har du hørt om Marius Løkkelsen? Sånn, ja, det er han som har jobb, det. Og jeg er sånn, ja, er det et karaktertrekk, på en måte? Sånn der. Jeg føler sånn at alle komikere skal måtte ha liksom, en greie, på en måte. Du kan være han som er veldig, veldig, veldig svær, eller hun som er veldig streng, eller han som er overgriper, ikke sant? Det er mange ting. Den rimer på flørre og flure, og det vil jeg aldri glemme. Og min greie var sånn, Marius han står opp tidlig. Det, jeg føler ikke det er nok, på en måte, da. Og så synes jeg det er veldig, veldig morsomt, det som at liksom, andre komikere måtte anta at jeg kan ting. Det var en komikerkompis av meg som liksom, han heter Halvar, og han spurte meg sånn der, Marius, kan du se på årsregnskapet mitt?
Og jeg er sånn, altså jeg er ikke regnskapsfører, jeg er markedsfører, jeg kan promotere vårt regnskap litt, takk for det. Så jeg er veldig godt oppdratt da. Så jeg måtte, så jeg sier ja da, selvfølgelig kan jeg gjøre det liksom. Levert inn det, sa han, dette er så bra ut. Han fikk kjempe baksmell. Altså 150.000 i baksmell. På Skatteverk som lever veldig godt bak deg. Og da var han sånn der, hva faen bare, du sa det så bra ut. Og jeg var sånn, ja. Men staten, vet du. Han, ja, staten. Komiker er veldig skeptisk til staten. Og han har også stilt meg et av de rareste spørsmålene jeg har fått noensinne. Fordi han var en gang vi var ute og drakk, og så skulle jeg hjem. Og så, fordi jeg måtte skulle på jobb neste morgen. Og så var han sånn, Marius, hvorfor gidder du å jobbe om morgenen? Og jeg sa, er ikke det noe man må gjøre? Jeg er ikke eiendomsmegler, liksom. Jeg kan gjøre det. Nei, jeg vet å jobbe. Nå mistet jeg eiendomsmegleren. Det var ikke lurt. Angrer, jeg beklager. Nei, jeg vet ikke. Jeg er bare sånn der. Jeg prøver å bli litt, en litt mer sånn, liksom, chillax fyr, liksom, og bli liksom, en del av, jeg vil gjerne passe inn, liksom, da. Så en ting jeg har begynt med er sånn der, for eksempel da, før da, hvis jeg var ute og reiste da, med andre komikere, så var jeg en sånn type fyr som liksom, jeg likte for eksempel å vite når liksom, flyet mitt gikk, da. Så jeg kunne rekke det og sånn, da. Som en jævla loser! Men nå er jeg mer sånn, hvis jeg er i Tromsø, for eksempel, da, nå spør meg sånn, Marius, når går flyet ditt? Og jeg er sånn, jeg vet da faen, jeg liksom kanskje jeg bor i Tromsø, jeg vet ikke hvor jeg bor. Det går liksom riktig vei da, tenker jeg. Jeg må bare si sånn, jeg er veldig glad for at det er sånn jeg som har, som jeg nevnte i stad, jeg har fått meg som kjæreste, jeg har fått meg kone, sånn, vi gifta oss i oktober i fjor. Og det var veldig bra, og jeg visste veldig godt liksom, fra den dagen jeg møtte Marte, at det, liksom, at det var et seriøst forhold. Fordi hun sa til meg, Marius, dette er et seriøst forhold! Og jeg sa, ja, ok. Yes. Men derfor var det sånn, hun var veldig glad for at hun sa ja til å gifte seg med meg. Og liksom, jeg vet ikke om dere måtte prøve å gifte dere før, men det er veldig, veldig tydelig for meg at liksom, det er veldig forskjell på å gifte seg som mann og som dame. Fordi jeg merker det veldig sånn på spørsmålene vi fikk. Så til Marte så var alle sånn der, åh, hvordan kjole skal du ha på deg? Har du tenkt på borddekorasjonene? Hvordan mat skal du ha på deg? Og ha på deg skal du spise? Du kommer til å bli nydelig, du kommer til å bli en queen. Du skal være en queen, du blir en stjerne, du er en queen. Og til meg så var folk bare sånn, ja, gleder Marte seg av, er det? Jeg gleder meg, kan ikke jeg være en king? Og jeg sa, du er ikke en king. Nei, jeg er ikke en king. Du er en prins. Ja, ok. Og så har jeg kun egentlig sett bryllup på film før. Jeg hadde ikke noen følelse av hva som kunne skje. Og så har jeg fått med at liksom, når et bryllup starter, så går disse dørene opp. Og så kommer det musikk. Og så er alle sånn, yay! Bryllup er i gang! Og så tenkte jeg, det må gjelde begge kjønn. Det må de jo gjøre. Og så kom jeg opp til disse dørene da, før, liksom, i gangen før liksom, kirka begynner, holdt jeg på å si, og så står det en kirketjener der. Og så er han sånn, yes, da er det bare å gå inn. Og jeg er sånn, ja, let's begin. Og så står vi der i 2 minutter. Og så tror jeg, han må jo trodde at jeg var jævlig nervøs, men jeg bare ventet på at musikken skulle begynne, liksom, de dørene skulle komme opp liksom. Og så er han sånn, ja. Er du klar, eller hva? Jeg sa, ja, ja, jeg venter bare på musikken, jeg. Og så er det sånn, musikk? Du får ikke musikk. Lol. Jeg visste ikke at kristne kunne si lol, men det kan de tydeligvis, da. Og så til hans forsvar, det er helt riktig kål. For jeg går inn, ingen bryr seg, alle gir faen, liksom. Det er sånn der, det sitter 50 folk der, og sånn der, folk er sånn, oi, jøss, er du her? Og jeg sa, ja, jeg gifter meg, ja, fett! Helt smarte, ja, ok. Hvorfor min mamma, hun spiller Candy Crush, hun er totalt faen, liksom. Jeg er sånn, sønnen din skal gifte seg. Og hun er sånn, ja, endelig. Så kommer jeg opp på den der scenen, eller hva faen er det foran der, på en måte, da. Sett meg der, alene, foran 50 mennesker som sitter og ser på meg. Og da kikker den der stand-up-hjernen min inn. Da får jeg sånn følelse av sånn der,
faen, det her går jo skikkelig dårlig. Det er ingen som ler. Det er et sykt dårlig show, liksom. Og jeg har gjort masse dårlige show. Sånn der, jeg husker, en gang så jeg gjorde jeg stand-up i en bastu. Så det er en sånn svær sånn fellesbastu i Oslo med det salt. Ikke sant? Det er en sånn plass til 80 mennesker og sånt. Og så og han fyr som driver salt, han liksom ringte meg. Og så var han sånn der, og meg og noen andre komikere var sånn, hallo, det skal være en festival på salt. Vi skal ha stand-up i bastua, det kommer til å bli jævlig fett. Det er ikke betalt, men det kommer til å være masse bransjefolk der. Og jeg sånn, ja, ok. Hvilken bransje da, alt jeg på selv, er det? Er det bastubransjen, eller hvilken bransje er det kommer fra, egentlig? Det var sånn 2017-2016, vi var helt nye, vi var bare kinn på hva som står, da. Og så kom vi ned, det er sånn klokka 3 på en lørdag. Det er helt lyst ute, og den ene veggen i bastua er jo glass, så det er helt lyst inn i bastua. Og bastua er på. Og så folk sitter i badetøy. Vi har på oss badetøy. Og jeg skal være sånn konferansier, da. Så jeg måtte gå opp og prate med folk og sånn, ha, sånn, ja, hva jobber du med, er dere kjærester, og du nikker på hodet, og du rister, og bla bla, sånne sånn type ting. Og så kom vi ned, og han eieren er på salt, er sånn, ok, de er jævlig klare, bare gå inn og begynn showet. Det er ikke mikrofon, men det går sykt bra. Går inn, begynner å liksom, være konferansier, og sånn, hei, ha, går det bra med dere? Og så skjønner jeg jævlig fort at det er, sånn, det er ingen som har fortalt de folka i bastua at det skal være stand-up. Og nordmenn er ganske ukomfortabelig i utgangspunktet når de er halvnakne sammen med fremmede mennesker. Når det da kommer en konferansier opp foran en annen halvnaken fyr som ingen vet meg, og sånn, hva er dere kjæreste? Hva jobber du med? Er det noe stemning her? Da blir det jævlig stille. Det er det verste jeg har vært på i hele mitt liv. Og vi fikk jo ikke betalt. Men det vi fikk var gratis bastu. Så etter showet så ble vi hengende igjen, da. Og det var ingen som torde ta øyekontakt med oss. Det var sånn der, det var en fyr som kom bort og snakket med oss, og han var finne. Og det er jo sånn bastur og sauna i Finland. Det er jo hellig, ikke sant? Så han er sånn der, in Finland, we would have hit you. Og det er den følelsen jeg får når jeg sitter da foran i kirken og sånn, nei, dette er bastua på nytt, liksom. Og så skjønner jeg jo sånn rasjonelt sett at det er ikke det det handler om, da. Og så slår disse dørene opp, da. Og så kommer musikken, og Marte kommer inn, og alle sånn, ja! Koteletten er her! Endelig kan bryllupet begynne, og folk sånn dåner, og sånn, syk god stemning, det er beste. Og da tenkte jeg sånn der, jeg er veldig glad på Marte sine vegne, og jeg føler hun fortjener det, liksom. Men det er derfor jeg tror også jeg er komiker, så jeg kan reise rundt og være koteletten, liksom. Og en ting som også er veldig sånn, positivt, føler jeg, med å være gift, er at du kan stille veldig dumme spørsmål, og så har hun jo ikke lov til å skille seg fra deg. For det har hun lovet. Og det er en ting som jeg har lurt veldig mye på, som jeg har vært veldig forvirret over, det er det her med menstruasjon. Vær med nå. Jeg tror noen ganger at kvinner kan undervurdere hvor lite menn kan om mensen. Og jeg kan, det grunnleggende kan jeg. Jeg vet liksom at sånn, en gang i måneden, da, så er jeg livmora, da. Nå er jeg livmora. Livmora er sånn, er det noe liv her? Og så er jeg som egglederen sånn, nei! Og så er livmora sånn, kom dere ut! Det er veldig gøy at i enhver kvinne, da, om du er Sylvie Listhaug eller mor Therese, så bor det sånn FRP-velger. Hva sånn, hvis dere ikke kan bidra, så kom dere ut, jeg vil ikke ha dere her engang. Anser ikke dere som liv? Så kommer det masse greier ut, og så kommer det masse sånn, egg og plasma og blod, ikke sant? Og det vil du ikke ha på klærne dine. For det er bare mansplaining i mensen dere. Men det er her min forvirring kommer, da, for da har du noe for å ta det imot, ikke sant? Og du har jo tamponger, og de er veldig bra, for de sitter bare der, på en måte, og så tar de alt imot, og er sånn, ja, tusen takk, liksom. Så kommer alle egga inn i tampongen, på en måte. Men så er det her med bind, har jeg aldri skjønt. Altså, sånn der, ja, for jeg har ikke skjønt liksom, hvordan det funker. Fordi jeg måtte alltid sette meg at truse er en slags sånn halfpipe. Og så er bindet et skateboard. Og så sklir det bare rundt, på en måte, og så kommer det egg overalt. Liksom, ja. Og så... Nå kan dere ikke, nå må være med helt ut. Hva er dere investert i dette delen også?
Men så spør jeg da Marte da, rett etter bryllupet, for det er noe jeg gjør, liksom. Jeg har gått i 35 år og vært sånn, hvordan funker dette? Og så spør jeg noe sånn der, hvordan funker bind? Og hun er veldig pedagogisk og veldig tålmodig, det er derfor hun tolererer meg på en måte da. Hun er sånn, hva mener du? Og så er jeg sånn, nei, halfpipe og skateboard og egg og sånn da. Og så er vi sånn, Marius, bindene har teip. Og jeg sånn, har det teip? Det er jo mye lurere, det er dritlurt! Wow! Og så skjønte jeg at jeg var på tynn is, så jeg torde ikke å stille oppfølgingsspørsmål. Og det burde jeg gjort. For jeg som person, hvis jeg bare får litt informasjon, så antar jeg at jeg vet hvordan alt funker. Så bare antok jeg i nesten et halvt år at bind, det funker som et plaster. Og du tar denne teipen, og så fester du den opp mot huden, og så går du rundt på en måte. Så går alle egga ditt i skal. Og så, for bare noen måneder siden, så spør jeg Martin sånn, du, dette med bind igjen. Og da så jeg skilsmissen i øynene. Så da er jeg sånn, det må jo lugge noe jævlig. Og da var jeg sånn, nei. Teipen skal ned i trusa. Men sånn, skal den ned? Altså, jeg er så glad på deres vegne at jeg ikke designer bind, liksom. Og det er også veldig gøy å legge merke til hvis du hører det. Det er nesten bare jenter som ler. Gutter er sånn, ja, den skal ned i trusa. Altså, for jenter er dette stand-up, for gutter er dette foredrag, og det koser jeg meg veldig med. Lærte noe igjen, Henrik, eller kunne du som du gjør det? Kvinne, helse. Nei, men da ble jeg veldig sånn der, da ble jeg sånn faktisk stått enda bare med bind, da skal jeg vite alt det som da. Og da ble jeg sånn, ok, disse vingene. Hva er det de gjør? Hva er de der? Og hun er sånn, hvorfor tror du at du er der? Jeg er sånn, det jeg har sett meg da, er at du legger en vinge i hver nysk. Og så blir det en slags sånn trakt, på en måte. Og det er det ikke! Jeg må bare slutte å snakke, ikke sant? Så bare sånn, nei, det skal under trusa. Alt handler om å binde fast bindet i trusa. Du fester med teip og vinger, og så er bindet bundet, på en måte. Og nå føler jeg, nå kan jeg alt om mensen! Nå reiser jeg inn på vorspiel, det er sånn der, vi må snakke mer om menstruasjon! Og det er sånn, du er ikke invitert! Nei. Så, sånn, helt til slutt da, så er jeg sånn, hva er det egentlig er? Så er jeg mest menstruasjonsekspert da? Eller er jeg fuckboy, eller komiker, eller... Og så er det sånn, det jeg egentlig er, sånn, inni sjela mi, liksom, jeg rapper, altså. Jeg kødder ikke, det er sånn bare, altså sånn, fra jeg var 12 til jeg var 19, så var min sånn karriereplan var å bli rapper, liksom. Det var bare, jo, jeg kødder ikke, jeg var sånn, ja. Nå våkna hun litt igjen, da. Det er litt utroverdig. Jeg kødder ikke sånn der, jeg og kompisen min Thomas, vi hadde rapgruppe. Vi hadde et bordslag, det var ikke noe streets, men det var... Jeg tror jeg var den eneste på min videregående skole som hadde tenkt å bli rapper. Jeg husker jeg var som karriereveileder, og hun var sånn, hva skal du bli? Og jeg sa, jeg skal bli rapper, ass. Og jeg sa, du går økad. Jeg sa, jeg trenger ikke rapperpensjon, liksom, hva faen jeg... Ah, fema, fucka, jeg sier. Og min sånn, kanskje største sånn claim to fame som rapper var at jeg deltok på liksom, ungdommens kulturmønstring det året Carpe Diem vant. Så se for deg bare i et alternativt univers, da. Så er det jeg som har vært i Spektrum med talefeil. Og Megdi som har vært her og snakket om å være en loser, liksom det. Så siden jeg har dere her. Ikke si å nei. Det er ikke så ofte jeg har et publikum av denne størrelsen.
Jeg har tenkt å slutte dette showet med å rappe for dere. Ok. Jeg får bare øyekontakt med de jeg kjenner. Nei, ikke gjør det. Ok. Nesten ingen tror at jeg er rap over jokes. De syns det er like sannsynlig som at jeg fucker med coke. De tenker helt gjennomsnittlig fyr, han er ganske slank ass, men kan ikke rappe, han er swaggy til en bankman. Nesten ingen tror at jeg er rap over jokes. De syns det er like sannsynlig som at jeg fucker med coke. De tenker helt gjennomsnittlig fyr, han er ganske slank ass, men kan ikke rappe, han er swaggy til en bankman. Eier denne scena, du får ikke lov, en mann slipper ikke inn som jeg var død, vart av på hurricanes. Jeg pleide å være i klubben, hang rundt og pratet med chicks. 5 minutter senere så var jeg da helt uten chicks. Legger den skitten her ned, what? Burde nok trene noe mer kropp, kippe og trekke meg helt opp. PTN sier han gir opp. Litt, litt, gutta de syns jeg litt. Jeg spurte hva faen er litt, de fortalte at vi ikke visste. Ah, rapper inn i sjela, men revisor inn i fjeset. Man de liner opp i kø, som om det var polonese. Ah, de lurer på, har du blitt sånn eller født sånn? Hjemme og se på gullrekka, men pleide å være fuckboy. Rapper inn i sjela, men revisor inn i fjeset. De liner opp i kø, som om det var polonese. Ah, de lurer på, har du blitt sånn eller født sånn? Hjemme og se på gullrekka, men pleide å være fuckboy. Fuckboy, fuckboy, fuckboy. Tusen, tusen takk for meg. Dere har vært helt nydelige. Wow. Det blir ikke en gang til. Folkens, jeg heter Marius Torkelsen. Dere har vært nydelige. Takk for meg. Ha det bra!